God dag, kan jeg se billetten din? God dag, kan jeg se billetten din? God dag. Ja, et øyeblikk. God dag. Ja, et øyeblikk. Takk, er du klar? Takk, er du klar? Jeg finner den ikke. Unnskyld. Jeg finner den ikke. Unnskyld. Hvor kjøpte du billetten? Hvor kjøpte du billetten? Jeg kjøpte den på nett. Jeg kjøpte den på nett. Har du telefonen din? Har du telefonen din? Ja, her er den. Ja, her er den. Jeg ser ingen billett her. Jeg ser ingen billett her. Det er feil. Jeg betalte. Det er feil. Jeg betalte. Du må betale gebyr nå. Du må betale gebyr nå. Hvor mye er gebyret? Hvor mye er gebyret? Hei. Unnskyld meg. Hei. Unnskyld meg. Hei, kan jeg hjelpe deg? Hei, kan jeg hjelpe deg? Jeg har ingen billett i dag. Jeg har ingen billett i dag. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg glemte å kjøpe den. Jeg glemte å kjøpe den. Det er ikke lov. Det er ikke lov. Jeg vet det. Beklager. Jeg vet det. Beklager. Du må betale nå. Du må betale nå. Kan jeg kjøpe billett her? Kan jeg kjøpe billett her? Ja, men du betaler også gebyr. Ja, men du betaler også gebyr. Hvor mye koster alt? Hvor mye koster alt? 200 kroner totalt. 200 kroner totalt. God morgen, billett takk. God morgen, billett takk. God morgen. Jeg er nervøs. God morgen. Jeg er nervøs. Hvorfor er du nervøs? Hvorfor er du nervøs? Jeg har ikke billett i dag. Jeg har ikke billett i dag. Det er et problem. Det er et problem. Jeg har aldri gjort dette før. Jeg har aldri gjort dette før. Jeg forstår, men reglene er klare. Jeg forstår, men reglene er klare. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Du betaler en bot. Du betaler en bot. Er boten stor? Er boten stor? Ja, den er ganske stor. Ja, den er ganske stor. Jeg lærer av dette. Jeg lærer av dette. Unnskyld, kan jeg se billetten? Unnskyld, kan jeg se billetten? Selvfølgelig. Her er den. Selvfølgelig. Her er den. Denne billetten er gammel. Denne billetten er gammel. Gammal? Hva mener du? Gammal? Hva mener du? Billetten var gyldig i går. Billetten var gyldig i går. Å nei, det visste jeg ikke. Å nei, det visste jeg ikke. Du reiser uten gyldig billett. Du reiser uten gyldig billett. Det var en feil. Beklager. Det var en feil. Beklager. Jeg må gi deg en bot. Jeg må gi deg en bot. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med kort? Ja, det kan du. Ja, det kan du. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen. Hei, jeg trenger å se billetten. Hei, jeg trenger å se billetten. Hei, jeg er turist. Beklager. Hei, jeg er turist.
beklager. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Spania. Jeg kommer fra Spania. Forstår du norsk? Forstår du norsk? Litt. Veldig lite. Litt. Veldig lite. Du trenger en billett på toget. Du trenger en billett på toget. Jeg visste ikke dette. Jeg visste ikke dette. Du kan kjøpe billetten nå. Du kan kjøpe billetten nå. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? Det koster 60 kroner. Det koster 60 kroner. Takk. Her er pengene. Takk. Her er pengene. Unnskyld, appen min virker ikke. Unnskyld, appen min virker ikke. Hva slags app er det? Hva slags app er det? Det er reiseappen. Det er reiseappen. Kan jeg se telefonen din? Kan jeg se telefonen din? Ja, her er den. Ja, her er den. Jeg ser ingen gyldig billett. Jeg ser ingen gyldig billett. Telefonen er nesten tom for strøm. Telefonen er nesten tom for strøm. Det er ditt ansvar. Det er ditt ansvar. Jeg vet det. Det er dårlig. Jeg vet det. Det er dårlig. Du må betale gebyr nå. Du må betale gebyr nå. Hvor mye er det? Hvor mye er det? 180 kroner totalt. 180 kroner totalt. God morgen, billett takk. God morgen, billett takk. God morgen. Her er månedkortet mitt. God morgen. Her er månedkortet mitt. Dette månedkortet er for buss. Dette månedkortet er for buss. Å, jeg tok feil kort. Å, jeg tok feil kort. Du kan ikke bruke dette her. Du kan ikke bruke dette her. Jeg tar toget hver dag. Jeg tar toget hver dag. Ja, men du trenger togbillett. Ja, men du trenger togbillett. Jeg forstår. Hva koster boten? Jeg forstår. Hva koster boten? Boten er 150 kroner. Boten er 150 kroner. Det er dyrt. Jeg beklager. Det er dyrt. Jeg beklager. Kjøp riktig billett neste gang. Kjøp riktig billett neste gang. Ja, det skal jeg. Takk. Ja, det skal jeg. Takk. Hei, jeg har betalt på nett. Hei, jeg har betalt på nett. Hei, kan jeg se betalingen? Hei, kan jeg se betalingen? Ja, her på telefonen. Ja, her på telefonen. Jeg ser en betaling, men for i morgen. Jeg ser en betaling, men for i morgen. Å, jeg valgte feil dag. Å, jeg valgte feil dag. Det er dessverre ikke gyldig i dag. Det er dessverre ikke gyldig i dag. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Jeg forstår, men reglene er strenge. Jeg forstår, men reglene er strenge. Hvor mye er boten? Hvor mye er boten? 200 kroner. 200 kroner. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med kort? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. God dag, billett og studentkort takk. God dag, billett og studentkort takk. God dag. Her er begge deler. God dag. Her er begge deler.
Studentkortet ditt er utløp. Studentkortet ditt er utløp. Utløpt? Når da? Utløpt? Når da? Det utløp for 2 måneder siden. Det utløp for 2 måneder siden. Å nei, jeg visste ikke. Å nei, jeg visste ikke. Du betalte halv pris med dette. Du betalte halv pris med dette. Ja, som alltid. Ja, som alltid. Du skylder halvparten av billetten nå. Du skylder halvparten av billetten nå. Kan jeg betale i dag? Kan jeg betale i dag? Ja, og husk nytt studentkort. Ja, og husk nytt studentkort. Ja, jeg gjør det i dag, takk. Ja, jeg gjør det i dag, takk. God dag, kan jeg se billetten? God dag, kan jeg se billetten? God dag, jeg mistet den. God dag, jeg mistet den. Mistet du billetten din? Mistet du billetten din? Ja, jeg lette overalt. Ja, jeg lette overalt. Husker du hvor du kjøpte den? Husker du hvor du kjøpte den? Jeg kjøpte den på stasjonen. Jeg kjøpte den på stasjonen. Har du kvitteringen? Har du kvitteringen? Nei, den er borte også. Nei, den er borte også. Jeg beklager, du må betale igjen. Jeg beklager, du må betale igjen. Det er trist. Jeg beklager virkelig. Det er trist. Jeg beklager virkelig. Prisen er 60 kroner. Prisen er 60 kroner. Tusen takk, du er snill. Tusen takk, du er snill. Hei, kan du vise meg billetten? Hei, kan du vise meg billetten? Hei, jeg… Et øyeblikk. Hei, jeg… Et øyeblikk. Er alt bra? Er alt bra? Ja, jeg leter. Ja, jeg leter. Du tar lang tid. Du tar lang tid. Jeg har ingen billett. Unnskyld. Jeg har ingen billett. Unnskyld. Hvorfor ventet du med å si det? Hvorfor ventet du med å si det? Jeg var redd for boten. Jeg var redd for boten. Det er bedre å si det med en gang. Det er bedre å si det med en gang. Ja, du har rett. Beklager. Ja, du har rett. Beklager. Boten er 250 kroner. Boten er 250 kroner. Jeg betaler. Her er kortet. Jeg betaler. Her er kortet. Unnskyld, er dette riktig tog? Unnskyld, er dette riktig tog? Ja, det er riktig tog. Har du billett? Ja, det er riktig tog. Har du billett? Jeg trodde jeg kjøpte en billett. Jeg trodde jeg kjøpte en billett. Hvor kjøpte du den? Hvor kjøpte du den? I automaten på stasjonen. I automaten på stasjonen. Fikk du en kvittering? Fikk du en kvittering? Nei, ingen kvittering kom ut. Nei, ingen kvittering kom ut. Det høres rart ut. Vent litt. Det høres rart ut. Vent litt. Takk, jeg er veldig usikker. Takk, jeg er veldig usikker. Ingen billett funnet. Du betaler halvt gebyr. Ingen billett funnet. Du betaler halvt gebyr. Hvor mye er det? Hvor mye er det? 70 kroner denne gangen.
70 kroner denne gangen. Hei igjen, billett denne gangen. Hei igjen, billett denne gangen. Hei, du husker meg. Hei, du husker meg. Ja, forrige uke hadde du ingen billett. Ja, forrige uke hadde du ingen billett. Jeg har glemt igjen. Beklager. Jeg har glemt igjen. Beklager. Dette er andre gang på kort tid. Dette er andre gang på kort tid. Jeg vet, det er veldig dårlig. Jeg vet, det er veldig dårlig. Bolten er større denne gangen. Bolten er større denne gangen. Hvor mye er det nå? Hvor mye er det nå? 350 kroner. 350 kroner. Det er mye penger. Det er mye penger. Kjøp billett neste gang. Det er billigere. Kjøp billett neste gang. Det er billigere. Ja, jeg lover, det er siste gang. Ja, jeg lover, det er siste gang. Hei, jeg har allerede betalt. Hei, jeg har allerede betalt. Hei, kan jeg se beviset? Hei, kan jeg se beviset? Jeg betalte kontant på stasjonen. Jeg betalte kontant på stasjonen. Har du billetten din? Har du billetten din? Nei, jeg mistet den på plattformen. Nei, jeg mistet den på plattformen. Uten billett kan jeg ikke hjelpe deg. Uten billett kan jeg ikke hjelpe deg. Men jeg er ærlig. Jeg betalte. Men jeg er ærlig. Jeg betalte. Jeg tror deg, men jeg trenger bevis. Jeg tror deg, men jeg trenger bevis. Hva kan jeg gjøre nå? Hva kan jeg gjøre nå? Du betaler redusert gebyr i dag. Du betaler redusert gebyr i dag. Greit, det er rettferdig. Greit, det er rettferdig. Takk for forståelsen. Takk for forståelsen. God ettermiddag, billett takk. God ettermiddag, billett takk. God ettermiddag. Jeg har ingen billett. God ettermiddag. Jeg har ingen billett. Det er ikke lov å reise uten billett. Det er ikke lov å reise uten billett. Jeg vet det. Jeg beklager veldig. Jeg vet det. Jeg beklager veldig. Du må betale en bot nå. Du må betale en bot nå. Jeg har ingen penger med meg. Jeg har ingen penger med meg. Har du bankkort? Har du bankkort? Nei, jeg glemte lommeboken hjemme. Nei, jeg glemte lommeboken hjemme. Da får du en regning i posten. Da får du en regning i posten. Når kommer regningen? Når kommer regningen? Om 5 til 10 dager. Om 5 til 10 dager. Takk, jeg betaler med en gang. Takk, jeg betaler med en gang.